Välkomna till en ny video. Idag är det dags för en ny humorvideo och jag är jätteexalterad. Exalterad? Är det någonting som heter det? Alltså jag vet inte, men jag är jättespänd på den här videon för att jag jobbat jättehårt med att få till den här. Så jag hoppas att ni kommer att lika den. Och jag bara hoppas att ni kommer att lika den här videon för att det är en video jag tror många kommer att känna sig igen med. Eller det här är en sån video som jag tror att de som är över 18 år kommer att känna sig lite bättre igen med. Eller de som dricker alkohol och är på fester. Så ja, precis. Ja, det är väl många svenskar som har spurt mig att snacka lite mer svenska videon mina. Selv om det är en av de ting jag liker bäst att göra, snacka svenska videor. Så ja, där fick du intron på svensk. Men det vi ska göra i den här videon, det är olika typer på fest. Och jag tänker att jag har väldigt många yngre följare, men också väldigt många följare som är över 16 uppover eller 18 uppover. Jag säger ju sånt att de som eller det här är lite mer för alkohol på fest, men samtidigt inte för att det går fint att göra eller vara dessa ting utan alkohol. Ja, jag bara tänkte att säga att det är liksom jag är 18 år och jag kan inte ta olika typer folk i barnhagen. Det blir ju inte mig. Jag är på fester och jag omgås med folk på fest och jag har väldigt lagt märke till dessa typer av personer på fest. Så jag tror egentligen bara starta här. Den första personen på fest som med en gång kom in i huvudet mitt är Snapchattern. Och det är den som ska filma allt som sker på fest. Alltså filma att man dricker, filma att man dansar, filma folk som dansar. Liksom vara liksom Kylie Jenner på Snapchat då, mens det är fest. Jag vet inte hur gøy det är för de som inte har lust att bli filmad och bli lagt ut på Snap. Men ja, alltså du ser, du trenger inte vara på festen då. För du kan bara sitte på Snapchat och se hela festen. Förresten, krokobollen är tillbaka. Ja, det är den första versionen och där liksom allt ska dokumenteras om en eller annan spyr, om en eller annan tisser, om någon dansar, om någon kliner, allt ska dokumenteras. Herregud, jag är på fest, dricker Smirnoff, det är faktiskt äkta alkohol. Oh my god, jag måste Snapchatta det här. Oj shit, här borta är det någon som spyr. Shit ass. Herregud, ser jag så flaut. Det här är dritflaut. My story. Shit, Christian hukker med Sara. Vad søren, vänta, jag måste filma det här. Si hej till Snapchat då, bitches. Sykt lettest. Åh, herregud, sykt fin highlight idag. Jag måste filma mig själv med dricka mi. Jag dricker alkohol, så sykt kul. Jeg drittlei de som filmer alt på My Story. Fordi når jeg kommer hjem fra fest, og så ser jeg hvor dum jeg ser ut på dansegulvet. Slutt med det, ok? Slutt. Den andre personen på fest er den fjortisfulle. Det er alltid den ene personen på fest som blir veldig fjortisfull, som... Altså, hva skal man definere som fjortisfull da? Den er ikke full, men den later som at den er dritafull. Og går rundt og er fjortis og liksom, ja, litt sånn... Litt sånn barnslig. Åh, ja, vi har alltid den ene som er kjempefjortisfull, og skal late som at den er full, late som at den tryner, late som at den snakker veldig sakte, og sånn, hei, jeg elsker. Det er sykt godt, her. Jeg er så full. Du er dritpen i dag. Jeg er så full, altså. Jeg greier ikke å se hvor mange fingre jeg holder opp i gang. Er det 23 fingre, kanskje? Åh, du hadde sykt fin pack, liksom. Kan ikke vi hukke litt? Jeg er så full. Og jeg elsker det her, fordi jeg er så glad når jeg blir. Jeg greier ikke å stå engang. Beste festen jeg har vært med på. Jeg er så full, jeg. Tredje personen er det jeg liker å kalle møkkamann, og det er den som alltid blir dritings. Ja, alltid drikker alt for mye. Ja, han bare drikker for mye og blir kjempefull, spyr, ender opp med å dra hjem tidlig. Ender opp med å dra hjem tidlig eller et eller annet. Det er han som nesten ender opp bevisstløs. Kanskje den som sier også at nei, jeg skal ikke drikke så mye i kveld, altså.
stora, ja. Hallå? Hvor er... Hva er klokka? Den fjerde personen er hukkeren. Og det sier vel seg selv at det er den som alltid hukker på fest, ender opp med en ny gutt eller jente på fest. Kliner, kysser, hva enn de gjør på rommet, jeg vet ikke, men det er den personen som på hver festnesen skaffer seg en ny partner og hukker. De hukker. Jeg bare sier det, hvis du kjenner deg igjen i hukkerperson, vær så snill og ta med deg beskyttelse. Ja, hallo. What's up? Nei, ikke så veldig mye. Du ser jævla bra ut i dag, altså. Ja, takk, altså. Jeg har jo sminket meg litt i dag, og sånn. Ja, skjønner, ass. Ja, altså, tusen takk, du ser veldig bra ut du også. Takk. Ja, jeg kunne lett hukka med deg, da. Vi skal ikke bli hjemme og hjemme på rommet en tur, da. Kan vise deg Pokémon-kortene mine og sånt. Og så har vi alltid den edru personen på fest, og det er ikke noe mot det, men det er alltid en som er edru på fest, fordi den skal kjøre, fordi den ikke drikker, eller fordi den bare ikke har lyst til å drikke, liksom. Bare fordi den, ja, bare fordi at den, ja, den drikker ikke, og man trenger ikke å være kjedelig fordi man ikke drikker. Kjempebra fest, dere. Jeg har bare tenkt å poppe en ramløsa her, jeg. Åh. Med ekstra kulsyre på meg skikkelig gang. Skål da! Så har vi alltid de kjedelige på fest, og det er de som ikke gidder å danse, de gidder ikke å synge, de gidder ingenting, de bare sitter i sofaen på telefonen sin og drikker seg full, og det, eller kanskje ikke drikker engang. Jeg blir så skuffet når jeg ser disse her på fest, og det er liksom, åh, hvorfor skal du sitte på telefonen din i sofaen hele kvelden uten å gjøre noen ting når du kan danse, synge, snakke, gå og mingle med folk, men du sitter i sofaen på telefonen din og snapper med hvem enn du gjør. Eller spille Candy Crush. Vær så snill, dere kjedelige, skjerp dere. Kom igjen nå, vær med å danse. Du er så kjedelig. Nei, jeg er ikke så veldig til å danse, ass. Jo, men vær så gøy med å sitte her hele tiden, da. Ja, uansett, så vil jeg sitte her. Så jeg får meldinger, liksom. Det er mye viktigere ting enn å danse. Å, herregud. Ja, bare sitte og råten, du. Det er det du har skapt til, tenker jeg. Og så har jeg den siste på lista mi, og det er klikkeren. Og det er den som alltid liksom klikker på fest. Ikke sånn, blir sur på fest. Jeg har en til. Det er den som alltid klikker på fest, altså danser, hopper, spretter, alltid er i humør, og hopper og danser, og blir helt koko på dansegulvet, liksom. Og jeg elsker de personene der. Åh, jeg elsker de personene. You make my party so good. Og de vil aldri hjem heller, fordi de aldri blir slitne, og de vil bare fortsette å danse og danse til klokka blir 7 på morgenen. Hvor energien kommer fra, det vet jeg ikke. Jeg vil gjerne lære hemmeligheten. Den triste på fest, og det er den personen som skal gråte, gå inn på do med venninne sine, gråte, snakke om følelser. Både den som er trist, du skal hele tiden ha oppmerksomhet, og hele tiden skal grine, og alt er jævlig hver gang man drikker. Jeg har aldri grinet på fest, tror jeg. Fordi jeg ser ikke grunnen til å dra på fest, ha det gøy, og så skal man sitte og grine med venninne sine på do. For det første ødelegger du kvelden for deg selv, for det andre ødelegger du kvelden for venninne dine. Ja, hallo? Hei, Camilla. Du er komforto. Det har vært et kjempedrama med Espen igjen, og jeg trenger deg virkelig nå. Ja, ja, men jeg kan jo ikke gå fra festen, da. Du må jo skjønne at jeg må være blant de andre også, ikke sitte på badet hele kvelden. Jo, ja, men jeg har så lyst til å bare slappe av i kveld, men det blir jo ikke annet. For ingen vil snakke med meg om Espen, og du må komme, da. Ja, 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 greit, jeg kommer. Men nå må du slutte å blande opp i han hele tiden, altså. Ja, jeg kommer. Den siste
siste jeg fant nå, som jeg bare fant på, det er egentlig veldig mange flere. Det er drama queenen, og det er den som skal lage drama ut av ingenting. Den som alltid skal krangle med en eller annen gutt, skal alltid krangle med jenter, alt blir fucka, legger ut stygge bilder av hverandre på Instagram. Ja, det er bare den personen som vil lage kvalme på hver fest. Man trenger ikke å drikke mye da for å spy. Trenger bare ha deg der. Er den på? Hallo bloggen! I dag så har jeg planlagt at i dag skal jeg på fest, og i kveld skal jeg være sykt bitchy mot alle. Jeg skal lage noe drama, som vanlig, for det er det beste jeg vet. Jeg er slemmen, og dere skjønner dere på meg. Og ja, jeg synes det er sykt bra. Så ja, i kveld skal bli et helvete. Ha det bloggen! Jeg må bare skrive meg det. Dette var egentlig denne videoen. Jeg håper dere likte den, og gjerne gi den en thumbs up hvis dere likte den, og hvis dere vil ha flere sånne her videoer. Gjerne legge igjen under i kommentarfeltet flere forskjellige typer prikk, dere vil ha videoer om. For eksempel forskjellige typer foreldre, forskjellige typer besteforeldre, ja, hva enn det må være liksom. Kleine situasjoner på, så skal jeg få lage det, fordi jeg er ikke så flink til å finne på alle ting selv. Tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi med neste video. Elsker dere!